Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. I dag så skal vi ha en matinnkjøpsvideo igjen. Første delen er fra Eurocash på Svinesund. Og da har vi delt opp, for først så viste dere videre alle sånn tørr mat og sånne ting. Og så kommer kjøtt og den type ting etterpå. Vi kjøpte en stor, sånn, nesten like svært som handa mi, stort stykke med brie som kostet 20 kroner. Så det synes vi var veldig fint, og vi er veldig glad i brie. Det var to pakker med soltørka tomater for 25 kroner, så vi kjøpte det. Så kjøpte vi en ny pose med pizzamix, som er sånn revet ost, som vi deler opp og legger i fryseren i litt mindre poser. Så kjøpte vi en Sun Classic maskinpulver, for det er det jeg og Guru bruker bare pulver i maskina våre. Det var 12,50 for 8 tortillalumper, så vi kjøpte to pakker av det. Det kostet også 12,50 for sånn sweet and sour ferdigsaus, så vi kjøpte to av dem, og det her er ganske store glass. Jeg måtte ha en sånn saltpølseting med hvitt skinn, for det synes jeg er veldig godt. For 10 kroner så fikk vi tre dressingmikser for 10 kroner, og da kjøpte jeg en pakke med balsamico som du bare skal blande olje i. Og så er det en som er hvitløk som du blander krem fraiche, eller ikke fløte, men rømme i. Guro fant en sånn bar av noe slag fra Eurocream. Det kostet 12,50 for en pakke smør. Guro fant mer av munnskyllet sitt som kostet 24,90 per stykk. Så har vi en kald bearnaisesaus. Smeltet smør på flaske, som jeg kaller det. Så kjøpte vi to av de her, de skulle vi egentlig ha i bilen, men så la vi dem i posen som vi glemte å ta dem med. Så da har vi dem her i stedet. To forskjellige Philadelphia-ost, en med sweet chili, og en med hvitløk og urter. Apelsinjuice, ananasjuice. Guro fant noe sånn sjokolademelk-ting som vi har kjøpt for å prøve. Favorittappelsinjuicen vår fra Innocent, så har vi 40 kroner kostet den for en svær sånn pose med honning, så vi har kjøpt den. Det her er favorittknekkebrødet mitt for tida. Det bruker jeg til frokost, og vi kjøpte to pakker av den, kostet 10 kroner pakka. For 3 for 17 så fikk vi de doble knekkebrødene med ost imellom. Vi har kjøpt tre med ost og paprika. Tre med den vanlige som vi spiser mest, som er ost og gressløk. Og tre med den som bare er ost. Guro kjøpte seg noen plommer, for det synes hun er godt. En tube med tomatpuré. En pakke med chorizo salami, som er sånn ferdig oppskjært pålegg-ting, som jeg synes er veldig godt. Til baking kjøpte vi to plater med hvit melkesjokolade, eller hvit kokosjokolade, og to med lys kokosjokolade. Jeg fant den paprikaen her, som ikke jeg har peiling på. Jeg har aldri sett sånn før, men derfor så hadde jeg jo litt lyst til å prøve det. Så jeg kjøpte en pakke med den. Over til kjøttet vi kjøpte på Eurocash. Vi kjøpte to store pakker med karbonadedeig, som vi bare deler opp og legger i fryseren. Så hadde de også en pakke med sånn kebabkjøtt, som er veldig godt å ha i tortillalumper og sånne ting. Så det er veldig fint å bruke til taco. Og så kjøpte vi to poser med scampi, for scampi er godt. Og jeg synes det er veldig godt å ha i salat. Jeg synes det er godt å ha bare alene, eller til pasta, eller hva det måtte være. Så vi måtte ha to poser av den. Da har vi delt opp alt kjøttet, og vi tenkte bare vi skulle vise dere hvordan vi gjør det. Det her er det kebabkjøttet. Vi fikk fire pakker. Og da pakker vi det i sånne små zipposer fra IKEA, og så bare klemmer vi det ganske flatt sånn at vi kan stable det oppå hverandre i fryseren. Av kjøttdeigen så fikk vi 14 poser. Vi hadde fått 16, men vi har tatt av noe som vi har lagt i kjøleskapet med en gang, for det skal vi bruke de nærmeste dagene. Igjen legger det i poser og presser det så flatt som mulig, sånn at vi kan bare ha det liggende sånn i fryseren.
Ås Camping så fikk vi 13 poser. Da har vi tatt og delt opp sånn at vi har 20 Scampi i hver pose. Og da fikk vi 13 stykker av de to posene, som er veldig bra. Det var mer i de Scampi-pakkene her enn de vi pleier å kjøpe på Max til mat og sånne ting. Så veldig, veldig bra. Så nå er det bare å legge det her i fryseren. Og da tenkte vi at vi skulle vise dere hva vi kjøpte på Maximat. Over til hva vi kjøpte på Maximat. Vi kjøpte en stor dunk, eller en megapack, med Omo Brilliant Color. Så fant vi noe dusjsåpe som lukta så fantastisk godt, så vi måtte bare kjøpe med det også. Men det var tilbud, det var 2 for 25 eller et eller annet. Så det var veldig billig. Håndsåpe som også lukta veldig godt. 2 Colgate for 30 var det vel. Så har vi kjøpt en stor bit med ost, som vi bare deler i to, og så fryser vi ned den ene halvdelen. 30 kroner for en stor, en 5 kilos pakke med mel, så det har vi kjøpt. Jeg måtte ha mer mais, for det gikk jeg tom for i går. De her er utrolig gode. De koster bare 17 kroner, så jeg tok meg en pakke av sånne som enten til å ha litt sånn, til å ta ja, noen til en mellommåltid, ellers er de veldig gode å ha i eggerøret. Tacokrydder. Så kjøpte vi en liten pakke med kjøttbullar. Serrano-skinke har blitt en sånn fast ting som jeg og Guri kjøper hver gang vi i Sverige nå, og det er så greit å ha. Et lite tips er å steke det her som bacon, for det er faktisk veldig, veldig godt. Du kan også ha det i salater som er veldig godt. Så kjøpte vi litt nakkekoteletter som var benfrie, for det er mye bedre å ha, så dem deler vi opp og legger i fryseren. De her skal vi ha til middag i dag sammen med en sånn soppstuing som Guri skal lage, så det gleder jeg meg til. Og så er det da til slutt litt biffsnadder, men det her er da uten marinade eller noen ting på, så det kan man liksom bruke til veldig mye. Da har vi delt opp det vi kjøpte på Maximat også. Av den store posen med ost så fikk vi 8 små poser. Den store stykket ble delt i 3. Så av disse nakkekotelettene uten bein så fikk vi 5 poser, da har vi en som er litt større. Vi har 2 i de andre, og så har vi en med 4 i, tilfelle vi skal ha middagsgjester. Og så fikk vi 2 av de kalte de da? Ikke grytebiter, men det strimla kjøttet, for det skal vi, har vi tenkt å bruke i suppe. Så det delte vi ganske store porsjoner, og da legger vi bare det her i fryseren også. Det var det vi har kjøpt inn på Eurocash og Maximat den gangen her. Husk å trykke liker hvis dere liker denne type videoer. Abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer. Og så snakkes vi i morgen. Ha det bra!